Her har du pyramider. Det er rett og slett hvor du kan legge deg ned, sola deg, stå ordentlig med deg. Arbeidet er allerede godt i gang med det som kan bli Skuddenes sin nye samlingsplass. Og da skal vi rett og slett legge platting, 300-400 kvadratmeter med treplatting, og soleplasser og krakker og benker og planter litt oppå brygga her. Og så skal det legges badestier for de som våger å ta utfordringen helt ut. Og så blir det også en badstu som blir liggende og flyter ut forbi kajkanten her. Bybadet er oppkalt etter Bade Olena, som drev badehus i Sørregata. 100 år etter hennes død oppstår et nytt bad på rekordtid. Dette er kjekt. Du må huske på at 22. juni, da kom forslaget på bordet. 22. juni dette året. Nå er vi altså to uker senere. Nå er vi i gang å bygge. Dette her har vært en suksesshistorie fra første sekund. Og ingen har nesten trodd på at dette var mulig å få til, men nå er vi her. Hvor viktig det er med det med dette type byrom? Det er kjempeviktig for Skuddenes. Vi har så mye turisme, og jeg ser på det som en kvalitetsheving av sentrum, at vi faktisk klarer å lage de der kosehullene. Da. Her er det vanligvis ikke i dag. Kjempelivet her. Det er sol, det er ingen tildekning. Vi har havnerbassenget, en av Norges fineste båthavner, gjestehavner, mye trafikk. Og dette her blir midt i indrefileten for alle som har lyst til å ta en tur til Skuddenes. Og selv om været på Vestlandet i seg selv kan være utfordrende og lunefullt, er håpet at det nye badet skal skape aktivitet i sentrumskjernen. Og det å få folk til å stoppe igjen, ikke bare gå gjennom, det betyr mye for at handelsnæringen alt skal kunne leve bedre. Ja, er du klar til å finne fram parasoldrinken selv? Jeg tar med colaflasker, så skal vi se. Så skal han ståle, han skal bade, har han sagt. Ja. Kan jo ta neste reportasje ut, det blir i badstue. Ut på her skal det ligge et fyrtårn ut på flytebrygget, og det blir i badstue inni der. Så jeg sier neste reportasje blir i badstue. Er du med på den?